Ja, hei og velkommen til Bergen Bibliotek og første timen av. I dag skal vi spille første timen av Construction Simulator som dere ser på skjermen her. Dette jo et simulatorspill der man skal bygge ting, men det jo også alt jeg vet om det. Dette jo første timen av, der vi går blindt inn i et spill, så at om jeg hadde visst mer om dette spillet her, så ville det kanskje vært å jukse. Men jeg ikke her alene fra Bergen Bibliotek. Jeg har med meg to av mine kollegaer. God dag, Lene. Hei, hei. Du stor på simulatorspill? Nei. Blir dette da en oppvåkning for deg, kanskje? Gleder du deg? Veldig. Det ingenting jeg gleder meg med, at jeg spiller en stor gravemaskin. Ja, men det, likte du å leke med gravemaskiner før i livet? Eller kanskje også i voksen alder? Er det noe som appellerer til deg? Nei. Det høres ut som dette spillet her da, er 100% laget for deg, i hvert fall. Målgruppen. Målgruppen, ja. Men jeg går også med Marius. God dag, Marius. Hallo. Du glad i simulatorer? Sims, ja. Sims, ja, ja. Ikke gravespill. Nei. Men jeg liker, når jeg var liten så gravde jeg mye. Du liker gravemaskiner? Gravemaskiner. Ja, men det er bra. Men da får du kanskje muligheten her nå til å gjenoppleve, eller gjenvekke den gleden fra unge alderen. Jeg tenker vi tar og begynner med en gang snart. Med en gang snart. Men la oss heller begynne først på våre forventninger til dette spillet her. Lene, det høres ut som du er den som kommer mest blind inn i dette fra noen som helst. Hva forventninger har du til det vi ser foran oss så langt? Jeg forventer at det skal være liksom alt for komplisert å styre. Det er liksom den eneste forventningen jeg har. Ja. Hva med deg, Marius? Dette her, speiler dette her dine tanker? Ja, jeg tror det kommer til å bli interessant. Jeg er litt spent på mekanikken og hvor mye man kan gjøre i spillet. Hvor mye man kan simulere. Ja, og så klart hvor mye jeg har det. Jeg er enig med deg. Jeg har spilt ganske mye simulator i livet mitt. Det er ikke den største sjangeren jeg spiller, men det er jo gøy, for simulator er jo generelt sett. De pleier å fokusere på å ønske å gjøre deler av spillopplevelsen så nært til virkeligheten innenfor visse detaljer som mulig. Og det pleier å fungere dårlig. Så med mindre en simulator matcher veldig godt med hva du selv ønsker å gjøre, eller din opplevelse, din forventning om en opplevelse, så er nok simulatorer, altså det er veldig hit and miss. For dette spillet her forventer jeg at du skal kunne bygge med store maskiner. Jeg håper du skal kunne bygge store hus. Jeg håper det er litt sånn friform hvordan du kan gjøre også. Hvis jeg liksom har lyst til å, om jeg har lyst til å lage en brutalistisk svær brunost, sånn som vi har rett bortenfor. Vi er forresten i Bergen, vi kan se rådhuset rett ut vinduet, det er fantastisk. Eller om vi vil bygge litt mer, noe litt mer dynamisk, litt mer livlig, det. Jeg håper det har muligheten til det i hvert fall. Men vi får ta og sette i gang og se hva spillet gir av muligheter. Skal vi se. Allerede nå så ble jeg forvirret av kontrollene, for dette her må du kun styre med selve stikken, du kan ikke bruke D-paden, det var jo litt rart. Men som med simulatorer, så er ofte ting rare. Vi kan også lage karakterer. Det er allerede forbauset meg litt da. For vanligvis i simulatorer, så er jo du som person er utslettet. Det er bare opplevelsen rundt deg som gjelder. Det er bare hendene, liksom. Jeg tenker, hvis vi begynner på dette her, så kommer vi til å virkelig bruke hele tiden på å lage karakterer. For jeg elsker å bruke mye tid på å lage karakterer. Det er det som men litt av, kan vi please være han som ser ut som han har for en liten vest? Oi, det er flere! Oh my god! Ja, og jeg likte han litt, altså. Han ser ut som han er. Vi må se på alle. Ja, vi skal gjøre det. Det ser ut som han der, han jobber på fellesskjøp, tenker jeg. Han er på fellesskjøp mye. Han er på trening, tror jeg. Han har gått seg vild på vei til golf. Han spiller tennis. Hun ser ut som hun jobber i politi, eller noe. Ja. Han er vektig. Han ser ut som han jobber i et meiri. Jeg likte han med fellesskjøp. Jeg er solgt. Du liker fellesskjøpet? Ja. Ja. Jeg har faktisk kjøpt motorsagen min der. Oi, oi. Men du tenkte han med vesten? Ja, han ser. Ok, da er du tiebreakeren, Marius. Hva tenker du? Jeg må ta vesten, jeg vet ikke. Ja, da blir det vesten. Vi får hjelm da, ser vi ut sånn. Oi, hva skal vi hete? Vi heter Bob. Det er veldig faktisk. Ja. Vi er i Bergen Offentlig Bibliotek. Det er ikke fordi han heter Robert for kortet, helt sant? Begmester Bob. Ja, det er jo også sant. Jep. Hvorfor skriver vi navnet en gang til? Dette ble rart. Derfor, ok. Så får vi se hvor mye ventetid. Vi er på en PlayStation Pro her, PlayStation 4 Pro. Så all ladetid og så videre er jo så klart representativ hvordan den funker. Men du må trykke på select. Ja. Jeg vet ikke hvor mye lyd det kom fra spillet på strømmen. Synes du at det er lite? Ja. Da tar vi og går ut i menyen. Nå har vi laget Bob, Byggmester Bob. Forhåpentligvis eksisterer han. Så skal vi ta opp volymet litt mer i tilfelle dere som sitter der hjemme ikke hører det helt skikkelig. Ja, det er veldig lavt.
Vi gjør så klart tech-checken mens vi driver på her. Selv om vi har hatt forberedelser før, så er det aldri noe som er 100%. Derfor gjør vi ting her nå i tillegg. Oi! Da fortsetter vi med byggmester Bob, tenker jeg. Oi, vi skal lage et firma også. Hvor skal vi være, i EU eller USA? Jeg tenker vi er EU. Hva er logoet vårt? Dette er ikke viktig. Er det en bok? Dette er ikke viktig. Hva heter vi? Byggmester. Byggmester. Hvis dette her ser ut som det har noen likheter med noen som helst andre firmaer i verden, så er det helt tilfeldig. Vær så snill, ikke saksøk oss. Skal vi se. Der har vi oss. Fantastisk. Er dette et spill man kan låne på bibliotek og ta med seg? Det er godt sagt, Marius. Hvis dette er et spill som ser interessant og spennende ut, hvis dette er noe som klør din kløe, hvis dette er en sjanger eller en opplevelse som du har lyst til å oppleve, så er det bare å gå inn på entenbergenbibliotek.no og søke opp Construction Simulator, eller komme ned på ditt nærmeste bibliotek og se om det er på hyllen. Så vidt jeg vet er det kun PlayStation 4 vi har det til for øyeblikket. Ja. Men ta og sjekk på nettsiden, for det kan hende at vi også har det tilgjengelig på andre plattformer. Kanskje Switch. Lånetiden på Switch, det kan hende at vi har det på Switch eller PlayStation 5 eller Xbox også. Men jeg har ikke helt oversikt på det i hodet akkurat nå. Lånetiden på spillet er uansett 2 uker, så tar du med deg et spill herfra. 2 uker, og så kan du jo fornye det mer, hvis du ønsker. Etter det, 2 uker med simulering. Ja, i løpet av de 2 ukene så blir du ferdigutdannet sivilingeniør. Dette her er... Ok, kanskje ikke. Du kan bli din egen byggmester Bob. Rett og slett. Du kan lage din egen byggmester Bob. Nå gikk vi så klart ikke så veldig dypt inn på hva muligheter vi har på å variere karakterene. Nå gikk vi gjennom karakterkreasjon brutalt raskt for min egen del. Jeg ville jo som sagt gjerne brukt mye tid på det. For det, altså, ikke nødvendigvis fordi jeg skal gjenskape meg selv i spillet, men fordi det er gøy å se hva man kan gjøre. Jeg vet ikke om dere har sett noe særlig av, altså det er jo mye interessante karakterer som kommer blant annet i Dark Souls-spill og den type ting. Oi! Men det var intern. A rough start. Feeling a little lost in life. You're thinking about your future when destiny comes knocking on your door. It's the middle of the night when your phone rings. It's Hape. Longtime friend of the family and the owner of a local construction company. There's a bad storm and he needs your help. Little could you know just how drastically this stormy night would be, would alter the course of your fate. Dette høres allerede mye mer dramatisk ut enn jeg forventet fra en byggesimulator. En dramatisk simulator. Oi! Don't move. Vi kan se rundt. Dette er oss, byggmester Bob. Ok. Helene sendte melding om at det stod at vi skulle spille Far Cry. Dette her er den nye versjonen av Far Cry 6. Nei, dette her er Construction Simulator. Jeg vet at Twitch sier at det er Far Cry 6, men dessverre så har ikke vi tilgang og mulighet til å endre det akkurat nå. Du kan løpe og hoppe. Ja, det er sant. Oi, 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 oi. Wow. En simulator der du kan løpe og hoppe. Dette her er allerede cutting edge, så dette her er bedre enn jeg har sett noen gang. Hvor skal vi? Er det en... Jeg ser det er et spørsmålstegn der oppe. Er det ned her vi skal kanskje? Ser dette kjent ut? Vi er i Europa. Kjenner dere igjen? Ikke det bare rett ned i veien her? Jeg snakket om omgivelsen, det så kjent ut. Det er antageligvis ikke et sted man kjenner her. Oi, oi, oi. Vi skal ned til han der, tror jeg. Ok, men det er så glitch in the simulation. Hva sa du der? Det er så glitch in the simulation. Ja, kanskje det er egentlig The Matrix. De bare ikke har fortalt det til oss. Ja. Helene sa at lyden høres bra ut på stream. Så bra. Så langt, det er jo det rimelig koselig da. Altså omgivelsen, tenker jeg. Det er, en... yeah. Det er jo ikke så klart, det er ikke så super god grafikk. Men det er vel kanskje ikke at du som byggmester Bob skal løpe rundt som er hovedopplevelsen av spillet, tror jeg. Er dette Hape? Tutorial. Speak with... Han har virkelig en skjeva stål, altså. Se på han her. En real mann. Oi, oi, oi. No! Here you are. I hope you haven't forgotten me. Well, if you want me to jog the memory... I sent you a text message 5 minutes ago. I always knew you'd become a real construction ace someday. Han har høye forhåpninger. Now's your chance to prove it, because I urgently need your help. Construction so let's get moving. Yes. There was a bad storm last night, and it left a ton of damage in its path. There's been a landslide at the bridge coming into the village. It also knocked down a utility pole, and many parts of the village lost power. We have to get over there and clear the road. We'll need a wheel loader, which I have to pick up.
it's best if you get behind the wheel of the flatbed truck and drive ahead. Just follow the GPS to the meeting point. Vanligvis, spesielt her i første timen av, ville jeg hoppet over den sekvensen her uten å sette meg tilbake. Oi! HDMI-kabelen er dessverre litt tullete. Vanligvis ville jeg hoppet over den sekvensen der og bare kommet meg i gang med spillingen, for vi er jo ikke her for å se den fantastiske fortellingen, selv om det kanskje er en fantastisk fortelling i dette spillet. Vi skal se gameplay, vi skal få en bedre opplevelse av hele dette spillet. Men i dette spillet stiller jeg så naken som det kan bli. Hvis jeg ikke får med meg all informasjonen, så kommer vi så ikke videre. For jeg vet jo også at dette er en simulator, og simulatorer gjør ting rart. Allerede nå at det er så mye fortelling, er jo over all forventning for meg i hvert fall. Jeg liker at disse har liksom råd til full on voice acting. Ja. Men det har ikke Pokémon tatt deg. Nei, ikke sant. Skal vi se. Open the context menu with square. Select light. Og så må vi slå på lysene. Nå er vi inne på det jeg snakker om med at de har smertefullt detaljerte mekanikker som egentlig bare er i veien. Men som folk kan elske. Hvis de liker den type ting. Lys av, lys på. Ok. Den viser til meg hvor du skal kjøre med piler. Ja, ok, ok, ok. Men allerede nå gjør vi ting langt mye annerledes enn det jeg hadde forventet. Jeg ville jo trodde vi skulle på en byggeplass og bygge, men nå allerede vi er et menneske. Vi kjører bil, oi! Dette er ikke GTA, Lasse. Dette er skikkelig GTA, ja. Hva sa du? Det er ikke GTA. Når de snakket om en hurricane som har vært igjennom, kanskje det var meg i fremtiden de snakket om. Wow! Det var ikke helt lett å holde kontroll på den bilen. Construction Simulator i San Andreas. Kanskje dette her er Destruction Simulator? Ikke Construction Simulator. Jeg prøver å kjøre. Jeg tenker, hadde jeg hatt ratt og pedaler akkurat nå, tror jeg hadde økt opplevelsen. Da hadde jeg sittet et nytt nivå. Ja. Ups. Dette går fint. Ja, her er vi. You ready? Leave the construction machine, ok. Turn on the mobile generator. Ok. Skru på generatoren. Er det generatoren? Nei. Er det ikke den da? Jeg vet ikke. Jo, kanskje. Jo, nei, her er det en knapp. Fin knapp da. Du må trykke på knappen, Lasse. Noen gameplay mekanikker. Har du prøvd å skru den på? Nei, jeg måtte skru den av og på igjen. Har du ikke vært på en byggeplass før? Ikke på 30 år. Oi! Jeg tenker at hvis det er noen som er veldig glad i store maskinerier, eller har noen hjemme som er veldig glad i store maskinerier, så kan allerede dette spillet gi mye glede, tenker jeg, uavhengig av spillmekanisk innhold. Skal vi se. Så nå skal vi bruke en gravemaskin. Nei, er det en gravemaskin? Er det en... Har dere peil på hva... hva de forskjellige maskineri heter? Jeg ville kalt det en skuffelmaskin. Ja, en typ brøytegreie, kanskje. Nei, men det er vel en hjullaster. Det er hjullaster, det visste jeg hele veien. Det jeg skulle til å si at det heter. Wheelloaders are suitable for bla bla bla. Og så her igjen smertefulle detaljer. Jeg tenker vi... Just drive. Ja, rett og slett. Vi vil ikke ha manual informasjon. Vi vil bevege oss. Jeg vet hvor gassen og bremsen er. Det er det viktigste. Hva gjør jeg? Ja, ok. I see. Grøver du ned i bakken? Jeg er ikke helt sikker på hva som skjer, men det er fint. Kan jeg endre vinkelen på hodet her? Ja, ok. Jeg er allerede utdannet. Dette går fint. Nei, det ser ikke ut som jeg gjør. Hadde du tenkt å ta med deg jord også, eller? Jeg håper på det. Ikke for å liksom si hvordan du skal gjøre jobben din, men jeg bare tenkte kanskje denne jobben. Jeg hadde jo faktisk noe igjen. Det er vanskelig å se. Der da. Ja. Jeg tror noen HMS... Oi, nei, men nå har vi masse. Så skal vi dumpe det et eller annet sted. Nei! Oi, til venstre der. Ok. Dette går fint.
Jeg er 100% profesjonell, som dere ser. Jeg er utdannet tekniker. Jeg vet ikke hva utdannet sier, men den har jeg. Så skal vi legge det fra oss her. Utdannet construction simulator. Ja, ja, ja. Ja, det går fint. Oi, ja, ja. Hvor er du kommet? Tilbake. Sånn, og så må vi... Jeg er ikke så veldig god i bilspill. Sånn at det er nevnt. Skal vi se. Skal vi trekke alt dette her? Er ikke det litt mye? Du skal rydde veien så bilene kommer seg fra. Der har vi det. Nei, jeg tror vi har plass til mer, altså. Det er noen profesjonelle rydde veien. Ja, ja, det går fint. Jeg har ingen idé om dette var bra eller ikke. Jeg tror vi skal prøve å få litt mer, plass til litt mer oppi denne. Så, helt ned, og så ender vi vinkelen litt. Kanskje vi får nærmere bakken da. Og nå er vi inne igjen på det jeg snakker om med simulatorer, med at altså, det virker som dette er noe som er viktig i spillet. Ja. Med at altså, sånne nøyaktige innstillinger og så videre er viktig for hvor godt du klarer å gjennomføre ting. Men du får ikke så veldig god feedback på hva du gjør, om det er bra eller ikke. Nei. Så da er det jo bare å prøve seg fra, se hva som skjer. Ja, her skjer det noe i hvert fall. Det er ikke sånn Ubisoft-spill der du får sånn, great, go here. Ja. Stå, for det blir klart 37% av å flytte alt sammen her da. Ja. Så. Han ser ganske full ut denne graben her. Jeg liker ikke å skryte om meg selv, men jeg tror ikke at dette kunne bli gjort på en mer elegant måte. Nei. Jeg sikker det. Da kan vi vel egentlig bare si at hvis det er noen som ikke har sovnet enda, så er dette spillet for deg. Lån dem en gang. Stopp, ikke kjør jeg litt på. Dette klarer du, Lasse. Så langt må jeg si at største utfordring i dette spillet så langt er kontrollene. Mm. Jeg føler liksom, altså du skal blande, altså gass og bremse er jo bare de to på toppen, men skal du også styre denne skuffen på en eller annen måte, og kamera har en tendens til å flytte seg rundt etter det han tenker at dette her prøver du å fokusere på nå, men jeg er jo helt forvirret, jeg fokuserer jo på ingen av dem. Mm. Så vi får se hva som skjer her. Feil vei. Nei. Sånn, nå begynner du nærmest nå. Nå sier han at jeg har brukt 38%. 40. Tok jeg mer på veien tilbake, ok. Mm. Det er sånn poster, liksom. Oi, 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 nå fikk jeg mye plutselig. Går det nå? Ja, da har jeg et nytt last, tror jeg. Hva? Nei! Jeg tror ikke det hadde noe å si. Altså, det er fremdeles 58%. Skal jeg bare dumpe de veiene? Nei, dumpe det. Nei. De betaler meg ikke for å rydde opp. Eller vent, kanskje de nok det. Vi får se hva som skjer. Det er en del av opplevelsen du spiller. Som nevnt tidligere, vi snakket jo så vidt om Sims før vi begynte strømmen her. Og en del av det som er gøy med Sims er å gjøre ting som man ikke ville gjort i virkeligheten. Mm. Sånn som med å lure postbudet inn i en labyrint i hagen, og så fjerne inngangen, og så se de gå rundt der til de dør. Så klart, hvis jeg hadde kjørt en sånn maskinsett her, så ville jeg ikke påstått at dette slenge tingene på bakken var det første jeg ville gjort. Jeg tror man ikke burde hatt med en sånn maskinsett her i det hele tatt. Men litt av poenget er at det er jo et leket spill, man skal ha det gøy, og da må du gjøre litt rare ting. En ting jeg er glad for i dette spillet her, er at det virker som maskinene dine tåler mye bank. Mm. Det er ikke realistisk på den måten som simulator gjerne er, med at de tracker hvor mye skade du tar, hvor mye du skader maskineriet og så videre. I alle fall ikke enda. Det kommer senere i spillet. Det kan hende. Det kan hende at dette er en type tutorial-sekvens. For en regning til slutt, for alle hjullasterne du ødler. Det kan jo være.
får erstatningskrav etter å være ferdig med. Det var veldig heldig for den kompisen, at han bare kjente noen som hadde hulet. Som man ser her, jeg jo en ace innenfor byggebransjen. Og det visste jo han. Ja, vekk med her. Fantastisk. Altså, så lenge noen klarer... Ekstra dramatisk. Så lenge noen klarer å komme seg gjennom er jo det viktigste. Ikke nødvendigvis at det ser fint ut. Det er det man har grønne tatt for. De er veldig flinke til å gjøre ting fint. Det er ikke jeg. Jeg liker at du er liksom 70% ferdig, men egentlig så har du bare gjort sånn 10% av jordhaugen. Ja, det høres korrekt ut. Feil vei. Resten kan du bare kjøre over. Det går fint. Oi. Ja. Og de 10% er det bra. Offroad walking. Tror du det sånn de hadde det her i Bergen på tirsdagen når det snødde så mye? De som kjørte rundt og fjernet snø? De bare så på det bare sånn, dette 70% ferdig. Ja, det var et problem å komme seg på jobb på tirsdag, i alle fall med kollektiv. Det var overraskende mye snø, antar jeg. Det er jo faktisk musikk i bakken, jeg hørte ikke så vidt noe. Ups! Jeg har fremdeles ikke helt kontroll på kontrollen. Det er liksom det med å prøve å styre bevegelsen til kjøretøyet, samtidig som man skal styre kontrollen til den skuffen her samtidig. Det er litt mer enn hjernen klarer å takle på en gang. Multitasking. Ja, rett og slett. Fikk en vittig kommentar fra Helene som ser på seg. Ja, hva sa hun? Om Lasse får seg en sånn maskin, så blir ingen byggeprosjekter ferdig lenger. Altså, jeg tenker at hvis du ser etter den... Hvis du vil ha... Livet er et prosjekt som du aldri kan bli ferdig med. Det samme tenker jeg også når det kommer til byggebransjen. Altså, hvis du tror at huset blir ferdig noen gang, så er ikke det meg du bør gjøre med. For da har vi helt forskjellig filosofi rundt yrket. Livet er et byggeprosjekt. Nei. Skal vi se om vi klarer å... Der, ja. 3%. Ja, der har vi det. Oi, så fantastisk. Det er rett. Vi er totalt en natural born... Du er natural born byggebøster. Og så skal vi parkere denne her. Skal vi parkere den et spesielt sted, eller bare her? Å nei, vi skal parkere den et spesielt sted, ok. Jeg kan ikke bare gå fra maskinen. Jeg føler at jeg emulerer veldig mye min indre femåring, både med hvordan jeg gjør arbeidet mitt, og hvordan jeg forholder meg til etter jeg er ferdig med arbeidet. Men nei, jeg går fra gravmaskinen. Jeg er ferdig. Nå er det på tide å finne på noe annet. Jeg liker den pyramiden du har laget i veien. Bare takk. Sånn. Det er en pyramide, den, ja. Den. Her kan dere kjøre. Det er konstruksjonen i seg selv. Jeg lager en skaterampe for kidsa, rett og slett. Ja. Du vet. Gjør det klart for noen kidsa, altså. Ja. Stopp. Ja, og så vil jeg ut av bilen. Ja. Så skal du gå bort dit. Jeg håper hei på fornøyd med meg. Og skal vi gjette, han er sikkert sånn, fantastisk. Du er så bra jobba. Ja, jeg forventer at han aldri har sett bedre før, at jeg er natural born. Dette her er... Natural born. I was right to trust you. Nei. And on half sides. Well done. However, our mission does not end here. The refrigeration system at the local supermarket is failing. Oh, no. There is a mobile generator on the loading area of the flatbed truck. We have to get it to the supermarket as quickly as possible so that the refrigeration can be restored and the food doesn't spoil. I'll see you there. Så langt føler jeg en stor mangel på mulighet til å bygge ting. Ja, og så føler jeg sånn, men hvorfor... Han bare sender oss rundt omkring, og så bare står han der og ser på oss. Altså, det er jo the hero's journey, tenker jeg, dette. Ja, men sånn, nå må du gå og fikse dagligvarerbutikken. Ja. Men sånn, hva har du gjort mens jeg har holdt på? Har vi tjent penger? Fikk vi på 25 000 credits nå? Ja. Enter flatbed truck. Dette er en flatbed truck. Han har i hvert fall fått hodet, i hvert fall. Det er ikke noen mennesker igjen. Vi tar den. Den kan stjele den, sånn som i GTA. Ja. Destruction Simulator. Så langt føler jeg at humoren og underholdningen i dette spillet her er veldig uintendert.
Og det er generelt sett sånn, det det simulatoropplevelsen din, med at altså, hvis noen forsøker å lage en morsom simulator, sånn som Kerbal Space Program, det fungerer veldig bra med noe med humoren treffe. Ja. Men hvis du har liksom litt mer nøytrale simulatorspill, Så Goat Simulator. Veldig nøytrale som Goat Simulator. Så blir det jo opp til hva du selv, hva glede du selv klarer å legge inn i spillet. Skal vi se. Use the context menu, vi skal... Da må du simulere humoren selv. Function mode. Oi. Wow. Oh, okay, sånne føtter. Okay, det har jeg sett i verden. It's a transformer. Bringing into position. Park the flatbed crane next to load and select the function mode. From the context. Altså, allerede er det så mye detaljer at jeg ikke har sjanse til å ha oversikt over dette. Transportable loads always have visible hook points. Okay. In the manual, ja, jeg vil ikke manuelle. Vi prøver bare på egen hånd, tenker jeg. Det lover alltid bra. Kanskje du må inn i kranfunksjonen? Kanskje. Ja, det måtte jeg gjøre. Du har helt rett. Jeg må trykke på den function mode. Å nei. Oi, oi, oi. Du ler av. Tenk å være den mannen som står i denne butikken. Og bare sånn. Du kjører inn, og så bare kommer de beina ned, og så bare står du der i sånn 10 minutter, bare sånn. Mm. Og jeg har kranen, ja. Ikke bekymre deg, Mr. Dude. Vi skal få strøm til dagligvarene dine. Bare vent litt til. Jeg tror du skal der, ja. Ja, jeg tror jeg begynner å nærme meg nå. Du skal løfte denne gule greia, sånn. Ja, jeg har ingen idé hvordan armen beveger seg. Hvor er generatoren som er løftet? Okay, ok, ok. Mannen vil ha generatoren. Oi. Damn. Å, musikken er dramatisk. Nå begynner jeg å nærme deg klimakset. Oi, oi. Skal jeg løfte det høyere? Oi, nei, nå er det grønt. Betyr det korrekt? Nei. Og så kroken skal treffe det på den måten. Oi! Oi, oi! Wow. Det kom magiske tau over denne nå. Ok, og feil vei. En del av simuleringen. Hvor skal denne her egentlig? Han skal bort dit. Hvordan klarer du å få den dit? Og klarer du å skyte ut denne på en eller annen måte? Ja, ja. Å, ja visst! Nå blir armen trukket ut. Som en transformer. Extend the arm. Yes. Nei, feil vei. Jeg prøver å unngå å knuse vinduet, ok? Det er derfor jeg prøver å gjøre det litt forsiktig. Erstatningskrav er helt til. Sånn er det, altså drop. It must be closer to the ground. Der da. Nei, fantastisk. Ja, ja, ja. Og så... Skal jeg slå ham på? Da må jeg bare ut av bilen, antar jeg. Her kommer jeg walking in the cool guy music. Hello, sir. I do the business. Don't worry. Big master ball. Altså, hvis problemet er at de mangler strøm, så burde de jo kanskje... Klart det, kan. ...plugget i ledningen. Nei, de kan bare ikke det. Eller det er det jeg gjør når jeg plugger i ledningen. Like it on it. Nei, dette er en Aldi. Jeg mener, en Maxi. Mm. Jeg føler at hver gang scenen skifter til cutscene, så kutter HDMI-en vår ut. Mm. Ja. Det er for sterk, kan du si. Rett og slett. Det er for avansert. No! Det var ikke min feil. Jeg liker hvor giren er. Så ingen sånn der enn du, tusen takk for at du har kjørt generatoren bort hit og hjulpet meg med å rydde veien. Kunne du være så snill og fikse taket også? Bare sånn, come on, let's not waste any time. Ja, Lene, du sa jo i sted at du overrasket over at dette spillet har voice acting. Det har jo ikke Pokémon, de nye Pokémon-spillene, eller noen av de færreste har vel det. Men jeg føler jo at det er jo nok ikke der mesteparten av budsjettet til spillet har gått. Skal vi se, jeg skal remove destroyed lantern. Du må crane den vekk fra taket. Men er det en kran der? Nei, du må inn i bilen din. Oh.
Se den kran der da. Jeg håper jeg får lov til å bruke den der på dagen. Det er sånn å si Dark Souls-spillene, så kan du se hvor du skal komme. Ja, ok, ja, de viser deg. Så hvis du bare er flink nok til å fikse taket, ja, så får du kjøre den store kranen. Efter hele veien. Ja, helt likt. Elden Ring og Construction Simulator har så mye tilfell. Denne bilen er liksom hesten din, som du kan puste på. Kan du dobbelthoppe med denne bilen, tenker du? Sikkert. Det har vært noe. Nei, det er nok ikke helt Dark Souls dette her, fordi vi har jo ikke dødd den eneste gang enda. Nei. Å nei, poenget, vi skal sikkert opp i taket og henge den der. Ja, du skal opp i taket. Så skal vi slippe den på bakken, fordi vi er en rebell. Slenger den på bakken. Jeg tror vi er lenger opp. Jeg har ingen idé hvor vi er i den tredimensionale verden her. Jeg tror vi faktisk er for langt oppe. Er vi, kanskje? Der! Oh. Der. Nå har du magiske tau. Ja, der har vi det. Nei, feil vei. Magic words. Nå, hva som skjer hvis jeg tar det feil vei og denger det bort i taket? Da kommer det... Det kommer en sånn tip. Sliter du med å spille dette spillet? Trenger du... Skal vi sette vanskelighetsgraden ned til deg? Det finnes jo ikke story mode. Da kommer GTA-musikk. Wasted. Fantastisk. Nice. You did it. Reset components. Da var det inne i bilen og gjøre noe her. Hva knapp var det? Trekant? Runding? Kanskje du må deaktivere kranen og... Automatically reset the crane by pressing snurr in the context menu. Snurr. Åh, oh, det reddet livet mitt, virkelig. And then use context menu to switch back to driving mode. Jeg føler meg allerede som en ekspert i dette spillet, for jeg klarte å gjøre noe under 30 sekunder. Så skal vi kjøre et annet sted. Men så langt er jo jeg egentlig litt imponert over at det er forskjellige typer maskinerier man kan bruke. Det er ikke bare én, ok, her har du en byggekran, du skal flytte noen vegger. Det er liksom du får prøve å lage mye rart. Og jeg tenker det er kanskje også hvorfor spillet føles så langt så janky som det gjør. Altså man spiller og du merker at kontrollen er nok ikke helt finpusset så godt som de kanskje burde vært. Og det er sikkert fordi de har prøvd å legge inn en så stor variasjon, mange måter å gjøre, eller mange forskjellige maskineri, sånn at de ikke får tid til å finpusse alt sammen. Men det er jo også veldig, veldig lovende for hvor lenge du kan ha det gøy med dette spillet. Fordi det insinuerer jo at du kan gjøre veldig mye forskjell. Oi, ja, det er godt lys! Det var en tekst i grønt, let's go! La oss ignorere at jeg stoppet helt midt i krysset. Vi skal fortsette her. Nå skal vi til venstre her borte. Jeg trenger ikke å følge trafikkregler i en simulasjon. Hva skjer hvis jeg krasjer med de her vennene mine? Jeg har sagt det du får er starten i skala. Njå. Det ser ikke ut som du gjør noe gale for meg. Wow, du har ødelagt den bilen. Jeg venter bare på lyden fra GTA. Ja, nei, det. Der da. Å, der har vi parkert. Å, jeg er sykt flink til å parkere. Natural born truck-sjåfør. Ja. Å, nå kan du kjøre et gaffeltruck. Å, jeg gleder meg. Oh my god. A whole new world. If you want, you can also use the forklift to load the construction materials. Or you can use the flatbed truck's loading crane again. Jeg vil jo prøve det nye, da. Jeg var ikke så glad i den kranen i det hele tatt. Har noen av dere truckfører satt i gata? Nei. Ikke jeg heller. Så dette her kommer til å gå fantastisk. I just keep on trucking. Fantastisk. Skal se. Oi, feil vei. Er det noe component mode som man skal være inne i her? Nei. Hva er det på lyset? Ti. Sett på lyset. Ja, ja. Vi skal ha construction materials. Jeg antar at det er både de rørene og de andre greiene. Jeg antar at dette her er opp og ned. Ja, ok. Gjør den her noe som helst? Nei. Ja. Å, nei. Kjempebra.
Det var bra de var festet med sånn tau, eller så bare hadde falt ut. Ja, ja, det er ikke helt. Det er ikke helt fint. Hva betyr det at det er grønt der? Betyr det at jeg kan prøve på nytt? Kan jeg resette deg? Skal være sånn, try again. Prøve på nytt. Kanskje jeg skal liksom prøve å treffe inn i føttene der, det som er poenget. Mm. Kanskje hvis du har litt sånn lav fart. Jeg tror hvis du kjører ekstra fort inn i de to valgene de har. Det, bare, det gikk ikke så bra første gang. Da glitcher simulasjonen og bare, ah, du klarte det. Ain't nobody get time for dette, det eneste jeg har å si. Oi! Åh, oh, ja, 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 null problem. Hva er det jeg sa? Glitch? Oi. Løfter det opp som en seirende kriger. Ja. Det er som å løfte opp Simba. Hvorfor får jeg ikke se noe som helst? Hvordan får jeg det på plass her? Bare hiver den opp igjen. Bare gitt den. Gitt! Det er ikke så farlig om det ikke er liksom... Så lenge det er inni der, så kommer det jo frem. To unhook the load must be closer to... Ja, men... Skal liksom åpne den først? Nei. Du må bare... Være nær nok. Kanskje du må på siden. Ja, kanskje. Det som gjerne er smerten i simulatorer er at man ofte må lære seg mange av mekanikkene før man kan bruke dem. Og det er så klart skremmer vekk mange folk, fordi man vil jo rett inn i spillet og ha det gøy. Man vil jo ikke bruke tid på å lære seg ting, man skal bare rett inn i leken. Jeg føler det bryter simulasjonen litt. Ja. Man faller ut av... No, closer to the ground, vi er jo super close to the ground. The immersion. Ja, den var lenger ned, så nå er det tøttet der. Jeg kan jo slippe det fra meg her, men det vil jeg jo. Jeg vil jo slippe det fra meg i bilen. Kanskje du må løfte den med kranen inn i bilen? Å nei, ja, det kan jo hende. Ja, det kan jo ikke være tilfellet. Jeg tror vi tar prøver og ser om du kan åpne den her bak luken. Kanskje det er det som er klart vi skal. Ja! Ja, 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 ja. Mine bygginstinkter. Den indre byggmester. Ja, se på den her. Nu, oi, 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 oi. Det er som om jeg skulle ha spilt et spill her før. Ikke tatt byggmester, Bob. En simulation master. Kanskje jeg prøver å ha litt mer plass igjen til den andre greien jeg skal ha med meg også. Lego er jeg god til. Hvis du faktisk får opp den andre tingen der, så blir jeg imponert. Men hva skjedde med musikken? Hvorfor er det rave nå? Dette her er fredagsfølelsen, altså. Yep. Skal jeg sikkert bare løfte opp disse to tingene og ta helg snart? Jo, sånn er det. Nei, ja. Oh my god. Jeg tror jeg henger fast. Nå trykker jeg X, kanskje? Har du prøvd å trykke på knappen? Ja. Jeg tror du er fri. Tror du den er på? Nå er jeg fri. Ja, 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 ja. Da, stopp! Trykker feil knapper. Ok, så er det denne her som er opp ned. Det blir en ny utfordring. Klarer jeg å løfte den sånn som den er nå, kanskje? Fra palen, liksom? Hvis du kjører den inn i gjæret, kanskje du bare klarer å... Snu den rundt, tenker du? Nei, hvis du kommer på... Nei, jeg har en plan selv, skjønner jeg. Okay. Da ser vi om det fungerer først. Easy! Wow. Easy! Følger du wallhacker den? Jeg er en naturlig construction person. Simulation hacker. Nei, dette her er 100% treskill, ingenting annet. Nå kommer snart beskjeden om at Lasse skal slutte i biblioteket, for han skal bygge stille. Ja. Akkurat nå så er det folk på livestreamen fra bygnings... Ja. Sånn talent-scouts. Ja, de ser ikke, okay, this kid's got talent. Oops. Ja, ja. Ja, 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 ok. Så skal vi levere det. Byggmester Bobby klar. Lukka igjen. Nei, vi kjører med en åpen, gjør vi ikke det? Skal vi se om det går bra? Ok, jeg skal være fornuftig til en gang, skyld. Jeg liker at man går bakover for å lukke. Det er viktig. Det er det.
Vi snakket jo om koselige spill på podcast tidligere i dag. Føler dere at dette her er et spill som dere føler ville falt under paraplyen et koselig spill? Var ikke koselig spill der du ikke hadde noe du måtte gjøre på et sånt tidsbegrense? Det er jo ingen tidsbegrensninger da. De sier hva du skal gjøre og hvor du skal, men altså, du kan jo gjøre sånne ting i stedet. Jeg vet ikke om jeg koser meg når jeg må liksom finne ut av hvordan jeg åpner bagasjerommet. Hva tenker du, Marius? Hva da? Er dette her, føler du at dette her er et spill som du ville plassert under paraplyen koselig? Nei. Hvorfor tenker du at ikke, altså, hva er det som bryter med koselige spill i dette, tenker du? Jeg tror hvis det skulle vært et koselig spill, så hadde det vært fint vær. Det hadde vært fint vær, og så er det noe med alle disse komplekse menyene som gjør at det faller litt utenfor dette koselige aspektet. Ja, hvis du har en meny for å skru på lyset på bilen, så er det... Ja, da er det litt for komplekst, ja. Nei, for egentlig kjenner jeg at det er en del med det som gjør det frustrerende. Ja. Å prøve å finne ut av å gjøre ting, og det allerede seg selv. Kjerner jo mye av kosen. Det betyr ikke at det ikke er gøy. Det betyr ikke at det ikke er... Du må lenger borti. Ja, jeg prøver å kjøre nærmere. Det betyr ikke at det ikke er gøy og at det ikke er givende å spille, men det betyr at det er en annen type underholdning enn koselig spill gjerne gir. Nå tror jeg vi må ta komponenter. Sånn. Og så skal vi begynne med denne kranen. Hvordan det var for noe her. Ok. Nei, så merker jeg at når det blir litt for komplekse menyer og litt for mye frustrasjon med små ting man skal gjøre med en kran, så faller jeg litt ut av selve immersion-delen av spillet. Ja, du må nå liksom en del av mestring før du kan få mye gledning ut av det spillet, så da er det liksom altså, som en bok med 100 sider intro. Mm. De fleste faller av før de har lest de 100 sidene, fordi de vil komme inn og underholde, de vil ha noe gøy med en gang. Ja, det er litt det. Men så er det også gjerne de bøkene, når du endelig har kommet gjennom de 100 sider, er gjerne de beste bøkene du har lest. Jeg tror ikke det stemmer med det samme med spillet her, dessverre. Jeg vet ikke. Oi. Du tror ikke dette er Game of the Year? Altså, det kan sikkert diskuteres for, men... Jeg er fortsatt en Elden Bro før en Construction Bro. Jeg vet ikke helt hva jeg gjør. Men det er vel en del av livet, tenker jeg. Jeg tror dette spillet er laget av de som liker store maskiner, for de som liker store maskiner. Ja. Sånn er det generelt med simulatorer, at de har sitt publikum allerede uttenkt. Og jeg får kroken på motsatt side, er det det som er poenget her? Nei, jeg tror du må trekke ut kroken, du har ikke tatt ut kroken. Ja, ah, der har vi den. Easy. Hva har du den på kroken? Rett slett. Dette er avansert fisking, og vi snakket om et koselige spill. For eksempel spill med fiskemoduser i seg. Dette er jo nesten som fisking. Mm. Checkmate Atheists. Koser du deg, Lasse? Han skal være fra 1 til 10 og koselig. Ja, det er ikke lov til å kose seg på jobb. Så mitt svar må jo så klart være nei der. Mm. Men hadde dette vært i privattiden min, så hadde det nok kost meg. Altså, jeg finner jo absolutt glede og, altså, det, å føle at jeg finner ut mer og mer i hva jeg driver på med, er absolutt givende. Ja. Men det er ikke på kosen sin skyld. Nei. Det er noe annet å gå ut i en skole og finne en sopp og plukke de. Det er helt sant. Og drive med en kran. Så, kan vi trekke den litt til oss da. For nå har jeg liksom litt mer peil på hva det går i her, tenker jeg. Ja, selv om det går smooth dette her. Snart må vi kalle oss byggmestere. Mm. Ja, ja. Nei, jeg er nok redd. Spennende på revnest. Ja, ja. Nydelig. Så kunne jeg gå inn i menyen og resette den. Fantastisk. Og så kan jeg slå av de reservehjulene. Så skal jeg snakke med kompisene. Nei, du må kjøre vekk. Nei. Jeg tror det bare var de der støttegreiene som var i veien. Men det står nede der at inngangen er blokkert. Nei, det er ikke viktig. Det var jo. Vi har kastet en problem av vår liste.
but I just got another call. It seems a car has slid into a construction pit. I'll meet you there. Seriøst, bare quests? Dette her er jo mest forhåpentligvis, altså jeg forventer at spillet ikke vil fortsette å være sånn i all tid. Oi, han bare teleporterte meg. Kanskje han en gud, han her, hei. I'll meet you there. Jeg forventer at dette her en tutorial, at når du, du sikkert kan skippe den hvis du vil, men du kan også, altså du får en mer sånn sandbox-modus der du selv kan bestemme ting, håper jeg. For simulatorer er jo også spill som egner seg mye bedre til sandbox-modus, at du kan gjøre dine egne greier innenfor spillets rammer, enn at spillet tvinger deg eller oppfordrer deg til å gjøre ting sånn som spillet vil. Ja. Så jeg forventer at dette er såpass on rails som det er akkurat nå, fordi vi er i tutorialen. Ja. De lærer oss å spille spillet, og det er nødvendig, for jeg merker at jeg har ingen peil på hva som skjer. For det meste av selv med instruksjonene, så har jeg litt problemer med det. Det er ikke et intuitivt spill på noen slags måte. Merker jeg mer interessert i å finne ut av hva denne mystiske kompisen vår er Han hate, tenker du? Ja. Ja, for vi spiller jo tross alt Far Cry 6 nå, så det er et eller annet mer, tenker jeg. Det er noe politisk som ikke er politisk. Ja, det er absolutt. Jeg er litt glad for at de ikke har brydd seg med kjøretøyskade og den type ting. Ja. For det ville jo vært et ekstra nivå med frustrasjon, men igjen, det kan også være en tutorial-greie. Hvis du liker det du ser, så kan du låne spillet på begge boken. Det er helt sant. Taxi grønt, dette går fint. Skulle vi opp der? Nei. Nei, vi skal følge bilen. Dette går fint. Bilen min er laget av noe som er usårlig. Usårlium, det er det det heter. Usårlium. Skal vi se. Hele landsbyen vi kjører rundt til er liksom, altså, det føles som en sandkasseby som har ingen egen faktisk verdi. Hei, politimann. Politiet var hard. De klarer ikke å ta vekk. Det er harde karer. Lovens lange arm, klarer du ikke å bølle meg? Og det er bra. Det var akkurat sånn i virkeligheten. Mm, akkurat som jeg klemmer. Hvis du bølger med disse bøkene. Hva, skal vi løfte vekk den bilen? Skal du krane den ut? Hva sa du der? Skal du krane den ut, eller skal du bruke oppgravemaskin? Nei, jeg skal kjøre. Vi får se. Innenfor en bra linje. Ok, heip. Hva er planen? Dere ser det kanskje ikke på strømmen, men hver gang det kutter over den cutscene, så vi er jo på urom på Hovedbiblioteket akkurat nå, og hver gang det blir en sånn cutscene setter her, så kutter prosjektoren vår ut. I et lite sekund. Og lyden. Hvis det høres rart ut på strømmen, er det nok derfor. The lights are back on. It seems the power line got repaired and the village has power again. Var det jeg som gjorde det? Nei. Jo da. Så kul det gøy. Oh yeah. Åh, er det et batteri? Distractions. Snabba. De brukte ikke så mye penger på de teksturene der. Nei, det er nok ikke det som er det viktigste spillet, tenker jeg. Det er ikke baking simulator, ok? Håper det finnes. Ja, det var det. But there's always someone who ignores them. Åh, er ikke det sånn? This serves them right. Spicy! Heip er spicy. Wow. And take them to the building yard for scrap. And you can also get a new pipe for the gas line, and then we'll waste no time installing it. Så Heip bare ringer de folk og bare sånn, hei, du kjørte inn i hålet. Det er ditt problem, nå selger vi bilen din for scrap. Ja, for la oss tenke på scenariet her. Her er det noen som har kjørt ned i et hull, et veiarbeidshull. Ja. Og som konsekvens så tar veivesenet bilen din og selger det som skrap. Mens de som jobber, de ler av deg. Ja. Jeg lurer på hva land dette er. Det er fantastiske regler i hvert fall. Skal vi se sånn. Inn i bilen, og så er det komponentmodus. Sånn. Og så skal vi begynne med denne greia. Slå på lysene kanskje? Nei, da. Dramatisk musikk i alle fall. Se på meg som om jeg var en natural born Transformers. Builder. Hva sa du? Natural born builder. Rett og slett en byggeperson. Og her har vi det.
Da føler jeg at jeg begynner å få litt mer kontroll på kontrollen, altså. Nå er det litt mer som et... Sånn er det gjerne med spill, altså. En stund så er du jo veldig, veldig... I hvert fall hvis du spiller et spill med uintuitive kontroller, så er det en stund der du liksom føler deg fortapt. Men så kommer det et punkt der, ok, det ligger i fingrene dine. Yep. Og da begynner moro. Jeg ikke helt her ennå. Men kanskje etter hvert. Der! Ja, ja, easy. Oi. Det var en lett bil. Mm, dette her, han er laget i allerede fjernet motoren, skjønner jeg. Skal vi se det? Feil vei. Jeg føler at musikken er litt over the top heroisk eller energisk for hva som skjer, men kanskje dette her er hverdagen for de som jobber med den typen, med bilberging og så videre. Så kan vi gå inn i den og gjøre sånn. Den, og gjøre sånn. Oi, vi skulle ha drør også, ja. Nevermind. Jeg var litt for ivrig der. Liker at dette bare heter parking offender, som bare sånn parkeringsboten din er at vi tar bilen din. Ja. Og der er det ødelagt rør, ja. Nå skal jeg begynne å føle at jeg har litt mer kontroll på ting, så gleder jeg meg litt til jeg skal begynne å bygge hus, altså. Jeg håper jeg skal kunne bygge hus. Du tenker vi kommer så langt. Hva er klokken nå? Ja. 10:00. Å nei! Kanskje jeg er nødt til å låne med deg dette spillet. For dette er jo et spill som vi her på Bergen Autobibliotek har tilgjengelig til hjemlån. Vi har det som en del. Hva er det jeg gjør på? Jeg føler meg klar til å bygge hus. Dette er jo et spill som vi har i samlingen vår, som er tilgjengelig til hjemlån. Så hvis dette er et spill som så langt har sett enten morsomt eller appellerende ut til deg, så er jo dette noe som kan lånes med igjen. Så langt tror jeg det er kun PlayStation 4 vi har det på. Ja. Jeg lurer på om det bare finnes på PlayStation 4. At det kun finnes på PlayStation? Jeg tror det også finnes på PC, så klart, men det hjelper jo ikke egentlig i denne kontekst. Ja, ja, da. Fantastisk. Og da fikk jeg en bil, og jeg fikk en... dings. Et rør. Dispose of... Da skal jeg opp på bossplassen, ok. Mm. Skal vi se. Da kan jeg gjøre det som jeg begynte med i sted. Åh, gitt. Jeg gjorde det i feil rekkefølge. You died. Wasted. Wasted. Ja, dette er GTA. Jeg tror dette er den siste vi rekker, det begynner å nærme seg frem på. Ja. Vi rekker ikke å bygge hus, altså. Nei, det er vi ikke, men... Spørs om husbygging er i spillet. Nå har vi grunnopplæringen som man trenger for å bygge et hus. Ja. Klarer jeg å drifte rundt hjørnet? Oi! Hva gjorde du til deg? Så du må fikse denne veien. Jeg tror det sitter på oss. Sorry, jeg skal skjønne der. Kan jeg component mode for å... Er det hull i veien, altså, Bart? bare bugg litt fra den tilbake. La meg gå ut av bilen og se på dette. Jeg tror du... Den bilen bak deg også er inne i asfalten, og det er du også. Beina dine står nede. Hva type asfalt er dette her, egentlig? Samme bil. Unnskyld meg. Opplever du også dette her? Så lenge han er i veien står hape og bare sånn denne. Det er til pass for dere. Dere leste ikke skiltet. Jeg må gjøre dette her, slett. Bil, du må sendes til skrapehaven. Utfordringen her nå, så klart, er at han lar meg ikke kjøre. Ikke frem eller tilbake? Nei. Er det en eller annen måte å resette bilen på? Jeg tror vi må resette hele veien. Oi, da! Oi! Magic. Det er jo veldig tilgivende nå, altså. Ok, det er åpenbart noe som er hakkende gale med veien akkurat her, tror jeg. Enten det, eller så er det fordi altså, han deler en type intern fysiks-greie, som merker at jeg har mye vekt på planen mitt. Og at det er det som tuller med ting. Få ta snarveien. Ja, ta snarveien.
Simulatorer er ofte veldig ambisiøse i hva de prøver å simulere, men gjerne er det mindre team som lager det, sånn at det ikke nødvendigvis er så veldig godt gjennomført. Det er ofte mye, mye gale med gjennomføringen. Og det synes som vi kom ut for en av de små bugsene akkurat der. På tide å ta ut føttene. Skal vi se om jeg har... Dette er eksamen. Om jeg har lært det som trengs. Og igjen den heroiske musikken. Ja, easy. Ja, godt det der. Det går fint. Null stress. Ja. Det er ikke jeg som betaler lakken uansett at det går greit. Det er firma sin bil. Der ja. Ja, ja. Det er bra at jeg ikke trenger å... Jeg trenger ikke passere det eksakt i hvert fall. Det er veldig... Det gir meg mye glede. For det kunne vært veldig frustrerende. En positiv del av en simulator. Absolutt. Jeg lurer på om alle som prøver å sette på plass bøker i biblioteket har spilt dette spillet og bare tenker sånn nå bør den teleportere på plass. Det er sant, vi har en del lånere som er kreative med hvordan de prøver å plassere bøkene tilbake. Hvis du er usikker på hvor boken eller hvordan boken skal tilbake, bare legg det på nærmeste bord. Vi kommer til å bli irritert, men ikke så irritert som vi blir hvis bøkene ligger helt feil og baklengs og opp ned og litt skjevt og antageligvis ødelegger sidene. Skal vi se. Og er du usikker på hvor boken skal, men allikevel setter den på plass, ta og spør. Det er derfor vi er her. På søppelplassen. jeg har helt mistet kontroll over kontrollene. Da, nå begynner vi å nærme oss nå, tror jeg. Bare smash den inn i bilen. Ja, bilen er jo brakpant allerede, så det går fint. Nei, ja, perfekt. Og så skal, hvorfor skal vi ta den? Skal feste det sammen, kanskje? Den må du ta med tilbake. Ja, det er den nye. Og det er den nye, ok, det klarer vi også, det klarer vi også. Men nå må vi tilbake i det skumle hullet i veien, det er veldig skummelt. Nå må vi bare ta snarveien en gang til. Ja, det går fint. Vi skal redde byen. Det er målet vårt at spillet, derfor er det helt etter musikk. Jeg trodde de hadde fått den lønnen i trør. Sånn, og så ned der. Det er perfekt. Så kan vi ta og gjøre sånn, og sånn, og sånn. Ja, jeg ser speedrunning etter her. Mm. Og så kan jeg fast travel, sier de. Og er det ned dit jeg vil? Ja. Village. Og i dette her hele spillverdenen, den er jo stor. Jeg elsker musikken. Det er svært for det er map. Countryside East, River Bend. Vi skal ned dit uansett. Er det en quick travel? Det var ikke den jeg mente. Det var en trekant for quick travel der. Så klart, da må vi jo lade. Det var jo kanskje en dårlig idé, fordi vi brukte en del tid på ladingen i sted. Men slapp hull i veien nå. Ja, det er sant. Nå var det faktisk ikke så mye lading, for vi måtte ikke lade hele verden. Der har vi den. Så skal vi... Oi, nå skal vi bruke gravmaskinen. Det blir siste del av første timen av gravmaskinen. For nå nærmer vi oss veldig klokken 7, og da må vi nok gi oss for dagen. Da har vi opplevd da, den første timen. Men vi kan jo snakke litt om dette spillet mens jeg klatrer inn i gravmaskinen. Hva tenker dere så langt? Har dette spillet nådd deres forventninger av dette spillet her? Du hadde ingen forventninger, likevel er du har ikke nådd. Nei, det er jo en simulering, det er konstruksjon. Jeg føler litt at spillet styrer litt for mye hva du skal liksom. Ja, det er sant. Det er jo en introduksjon og en tutorial selvfølgelig, men jeg vet ikke, det er litt for mye sånn. Kjør hit, grav dette, hent denne bilen. Ja. Jeg kunne ønske at det var litt mer frihet i sånn. Knus dette huset, bygg dette huset, altså. Det var ikke det du skulle ha. Skulle ikke det bare vekk? Og area next door. Marked area. Det går fint. Men jeg er helt enig med deg, altså. Så langt er du veldig ledet til hva du skal gjøre. Du har ikke noe frihet.
Men jeg håper jo det bare en del av tutorialen, at etter hvert som du spiller spillet, så får du mulighet til å bare gå rundt i denne her spillverden. Se om jeg får kartet fram på en eller annen måte. Der. At du får mulighet til å bare reise rundt i de forskjellige stedene, hver det forskjellige problem man skal løse, og så får man lov til å velge det. Så klart, for å finne ut av det, så må man låne spillet selv og finne ut av det. Vi kommer aldri så langt i denne episoden her. Men hva tenker du, Lene? Hvis noen finner ut av hva greier med Hape er, så send oss en mail. Ja, vi er veldig interessert i om han er. Suspicious. Han er litt sånn som G-Man i Half-Life, tenker jeg. Ja. Han er en halv James Bond. James Bond, faktisk. Jeg tror nok han har nok noen ugler på skogen og noe rent, urent mel i posen, og så videre og så videre. Jeg prøver å... Nei, ja. Hvordan tar man armen ut? Nei, det er ikke viktig. For egen del, dette spillet var mye mer tungvint enn jeg forventet. Jeg tenkte at kontrollen... Altså, jeg er jo kjent med simulatorer, jeg har spilt mye med simulatorer enn jeg kanskje burde. Men man kommer seg inn i kontrollen, man kommer seg inn i systemet ganske raskt. Dette her var veldig klunky, altså. Ja. Og så langt har jeg jo ikke sett dette spillet, men det som er positivt med det, er jo at det virker som det er veldig variert, at man har veldig mange måter å approache ting på. Og forhåpentligvis, uten at jeg har sett det, håper jeg at det har en veldig helhetlig gjennomførelse av hva man skal gjøre. Siden det heter Construction Simulator, så forventer jeg at man skal kunne bygge hus på et eller annet tidspunkt. Og da håper jeg altså alt fra liksom grave tomten ut og fjerne stein, til å legge sement, til å putte veggene på plass, alt sammen, transportere detaljene, alt mulig sånne ting, er ting som man får mulighet til å gjøre da, på den byggeplassen. Og at det er en annen type sandbox på Nintendo-modus, der man, du selv står for alt. Altså, du har ikke bare jobb til å levere, du har ikke bare jobb til å bygge en vei. Du skal liksom kan gjøre alt fra begynnelsen til slutt, på eget initiativ og på egen inntjening. Om spillet når så langt, hvem vet. Kun de som spiller det selv ved å låne det fra bergenbibliotek.no vil ha muligheten, og sklart hvis dere får tak i det på en måte også, men i alle fall hvis dere låner dette, vil dere ha muligheten til å finne ut av dette på egen hånd. Men jeg tenker vi egentlig må gi oss der også. Jeg tenker, merker at hvis jeg skal begynne å grave her nå, så blir jeg sittende sikkert en halvtime til. Og det er fristende, fordi det, selv om det er frustrerende å føle at man ikke mestrer kontroll med, og føle at man er innestengt fordi man ikke har friheten til å kunne utforske spillet som man vil på dette tidspunktet, så er det allerede veldig appellerende når man liksom vil til neste stadie til å gjøre neste ting. Så dette er en sånn type spill som jeg ser for meg at hvis jeg sitter meg ned med det, så går timen veldig raskt. Ja. Så dette er en yay for deg? For meg er det absolutt en yay jeg har lyst til å spille dette med. Hva tenker du, Lene? Har du tenkt å låne med deg dette her, eller å finne deg en let's play av dette? Jeg river ut av hendene dine etterpå. Ja, det skal vi bli to om. Hva med deg, Marius? Er du klar for å begynne å bygge? Dette er dessverre en nei for meg. Jeg holder meg dessverre til Sims og lager babyer og familier og pets. Ja, men i The Sims har du ikke en gravemaskin. Det er sant. Touché. Jeg får grave meg ned i Sims-systemet. Rett og slett. Men det var alt fra første timen av denne gangen, altså. Dette her var første timen av Construction Simulator fra Bergen Åpne Bibliotek, hvor vi så på første timen av Construction Simulator, som tittelen sikkert var selvforklarende nok. Et simulatorspill som er som simulatorspill generelt sett var, det er absolutt for spesielt interesserte, og for tålmodige. Men jeg tror også det er den type spill som absolutt gir utrolig mye glede for de det treffer. Dette blir siste første timen av for i år. Nå er det jo allerede midtveis i desember, og vi har jo ikke tid til flere nå før nyttår. Nei. Så neste gang blir nok helt i slutten av januar. Så frem til neste gang, så får dere ha god jul og godt nyttår, så snakkes vi forhåpentligvis da. God jul! Ha det bra! Ha det! Ha det!